Ja. Vi har nå en gang hengt oss opp i et bilde du la ut på Instagram for en liten stund siden. Ja. Her kommer det opp. Forklar oss, hva dette for noe? Det et diplom. Det et diplom. Det et rykende fersk diplom. Eller ja, det i hvert fall lunka diplom. Ja. Det en bronsemedalje. I? I International Wine and Spirits Competition. Ja, det hyggelig. Det utrolig hva man havner opp i når man sier ja til livet og alt det her å tilby. Men dette helt seriøst, eller? Dette seriøse greier, ja. Altså, hele begynte jo selvfølgelig som en vits. Men det en likør som heter Dram, som har vært med i konkurranse, som med 11 000 deltakere, altså 1000 i min klasse, med 200 jurymedlemmer som har prøvesmakt min drikke. Ja. Både liksom blindtest og chemical analysis. Og, da, og de valgte at jeg skulle komme på tredjeplass. det gøy. Ja, det jo. Og det er vanlig for norsk likør. Det var det en som har vunnet før, vet jeg, og han het noe som het linjeakevitt. Ja, ikke sant? Herlinje. Ja, og det jo veldig sånn når man havner opp i ting som hvor man egentlig ikke hører hjemme. Altså, det vet du om det. Ja. Og så jo, sånn som Hellstrøm sa, han har vant gullruten. Hvem som har fucket opp dette her? Altså, hvem som har fucket opp dette her? Hellstrøm driver jo med dette her profesjonelt, men han vinner jo ingenting. Back at you. Ja, ja, det der, så det Men altså, du, hvordan det? Har du liksom bare solgt navnet ditt på et eller annet som ferdig, eller har du vært involvert i prosessen? Jeg har vært med i hele prosessen. Altså varemerket, altså Morten Ram, det jo ikke lenge et navn, det jo et varemerke. Og man bruker navnet til et eller annet, alle kjendiser forplikter seg til å være med på noe. Men av alle ting du ja. Kunne velge, så gikk du for shot, liksom? Jeg gikk for shot. UNICEF var tatt, den hadde jo dere. Ja. Så da ble det det. Og da har jeg liksom blandet egenhendig en drikke ved god hjelp av en fabrikk i Nederland til dette som har blitt denne likøren, da. La oss bare hente den opp en gang for alle. Vi skal ikke drive med brennevinsreklame her. Ja. Kapisj? For det som... Ja! Det ser jo veldig ordentlig ut. Det interessant. Den kjempeordentlig, og bare den etiketten her koster 100 000. Er det sant? Ja. Så dette et minusprosjekt, så det synger etter. Ok. Ja. Men, det som sagt, det begynte som en vits. Skulle hete, egentlig hette Ramadanshot, men det havnet fikk jeg ikke lov til, så da ble det Dram. Men det står på der, så står det at den er godkjent av Odd Dram. Ja. Hva mener det? Det farfar min. Ja. Avdød nå. Rest in peace, din... vi hadde et veldig nært forhold, egentlig. Hele oppveksten med farfar og farfar. To hus tett i test. De har liksom vært med på å oppdra meg. Og han brant litt i kjelleren. Litt brennevin. Så han sa, nå trenger du ikke ha folk her i hagen, Morten, for nå... Og da visste jeg at det brant da skulle de brenne i kjelleren. Og han var sånn at han oppdra... Altså, når han anså oss som voksne, så fikk jeg lov å smake på det han lagde i kjelleren. Ja. Og da var jeg 19 år. Ja, det var men, skjønlig, det. Nei, det ikke så greit. Det var jeg, men lillebror min var 24. Ja, ja. Men han er 30 nå, han er nesten ikke modig, så smaker fortsatt. Men han har gått god for drinken din. Hva? Han har gått god for greiene. Han har gått god for drinken. Jeg var nede på sykehjemmet. Han har begynt å blitt surret på sine eldre dager, før han døde. Jeg lov det. Så han smakte på Drammen, selv om han ikke burde gjort det. Godkjente. Og sa det var veldig bra. Og neste gang jeg var der, så husker han faktisk at han smakte på den. Det var et øyeblikk for. Han husker ingenting annet av det som har skjedd forrige gang, eller generelt det som har skjedd i livet hans før han ble født.